Christian, du har ønsket på banen. Matpause er over. Alle sammen av fotballskoleelevene møter på midtstyrkelen. Det vi kaller denne fotballkampen her da, det blir stjernene mot røkla. Da begynner røkla med ballen. Og det er en fotballkamp på 10 minutter som blir spilt uten dommer. Så det vil si at her var de dømmer selv. Og i mål for fotballskoleelevene så er det Ida Bruslund, og så har vi da vår eminente Nuno Marquez i stjernemålet. Nå har det plutselig kommet to fotballpar på banen. Var det ikke bare én å konsentrere seg om, var det to. Og der skåra Kamal Saliti for stjernelaget. 1-0. Men det er fortsatt en ball i spill. Har det to baller i spill. Ida, ta ballen du har i mål og skyt ut. Har vi tre baller i spill. Og husk på at nå er det tre fotballer i spill på banen. Thank you.
Det er tre fotballer i spill. Så nå må dere se hvor ballene er, og ikke hvor spillerne er. Og der gikk stjernelaget opp i 2-0. Og det ser ut nå som Nuno kommer til å få litt av en oppgave her. Han skal spille mot, eller prøve å redde ballen ifra 8 motspillere. Der! Det er 2-1. Røkla skåret på Nuno. Det var bare 8 mot Nuno. I dag så er alt rettferdig. Det er 4 baller på banen, så her er det å følge med. 5 baller ble det plutselig. Nå tror jeg snart at Hedmer skal ha flere baller, ja. Og der ble det 2-2, der stjernelaget har 2 mål, og Røkla har 2 mål. Og det er 5 baller på banen. Der økte stjernelaget ledelsen ved Kamal Saliti. Han begynner å finne skåringsformen hos Rute. Og Røkla har også skåret mål, så det er 3-3. Det begynner å bli litt mye som jeg føler med på her nå. Og det skal bli verre lover i Lovala, som er fotballskoledirektør. Og Røkla har vist igjen skåret, så da leder den faktisk 4-3. Og Nuno, han er jo helt, han har ikke skjønt at det er flere baller på banen, så der gikk Røkla opp i 5-3-ledelse. Der ble det plutselig 2 kjappe, så da er det 5-5, hvis jeg holder tellingen riktig. Og nå begynner det å bli veldig mange baller på banen her, og det begynner å dra seg mot halvspill 10, så her er det bare å stå på. Røkla går opp i 6-5. Nå tror jeg snart dere har spilt alt som heter krefter ut av instruktørene og disse tippeligaspillerne her, så nå har dere gjort en kjempejobb. Nå klarer vi ikke å skåle mål lenger en gang. Så bare sett i gang, og Røkla har gått opp i 7-5. Ja, så cirka 7-5. Og det vil jo si at Røklas keeper, Ida Brysrud, har gjort en kjempejobb som ikke har sleppt inn mer enn 5 mål forløpig. Og der ble det mål. 7-6. Og så har Røkla skåret, så det er 8-6. Og stjernelaget går opp i 8-7. Og Røkla har skåret igjen, så da er det 9-7. Og Kamal er i full sig her mot Røkla. Og får overfikk en veldig god tid her. Og der sendte han til Frode Jonsen, og der ble selvfølgelig Frode stoppet. Det er litt å vite. Thank you.
Men det begynner å bli litt lite baller her nå, Even. Jeg synes det bare spiller mot ett mål igjennom, med alle ballene. Her kommer ballkanonen, vet du. Det begynner liksom... Der gikk stjernelaget opp i 8-8, tror jeg. Det er ikke så godt å holde følge med alt. En suveren heading av Aleksandar Korovits. Og Røkla skåret. Nå har jeg mistet tellingen. Jeg tror det er 9-8, jeg. Kim Røkla. Og der gikk Røkla opp i 10-8. Og stjernelaget også angriper Ida Brysi her sånn, og klarer ikke å score på. Og Nico gir et kjempedriv på høyre siden her sånn, og går inn i... Ja, der så det ut som ikke han hadde så veldig god hjelp av. Korrigert her, som sier at det er 11-8, så da spørs det litt grann om stjernene her begynner å bli litt tappet for kreftene, altså. Det ser ikke ut som de får liksom satt ballen bak i hva bruser du her. Du styrer dem greit utenfor. Og nå har det vært klart to baller som er på vei mot Nuno sin side her, så her tenker jeg det blir artig for Nuno. Det er cirka ett minutt igjen av kampen. Og da er stjernelaget i gang med Kamal Kalidin her og Tobi Jonsen for ballen her under dette. Så skal jeg se og Frode gjør som han pleier å gjøre på etter, og få ballen inn bak keeper. Og har vi en kjempekeeper i det bruset, så jeg skal ikke tro at han klarer det. Men Kamal, han klarer det, ikke han har vært. Da tror jeg det ble mot stjernelaget her til Røkla. Stemmer det? Det ser ut som er mer opptatt med å bære ut på fotballspillerene og utbyggene nå, og prøver etter målet her. Da tenker jeg at vi godkjenner skåringen til stjernelaget og avblåser kampen. Da takker vi instruktørene Frode og Morten spesielt for at de ville delta på denne uhøytidelige toppkampen mellom stjernelaget og Røkla. Ingen av fotballskoleelevene får lov til å forlate banen. Alle skal være på banen. Gitt igjen å prate med Even. Det som skal skje nå, det er at alle fotballskoleelevene stiller seg på midtsirkelen. Kan alle sammen gjøre det? Alle stiller seg på midtsirkelen. Nå.
kan instruktørene også komme her sånn, så vi får tatt et bilde på midtbanen her. Dere orker det, etter den der harde matchen. Kristian, kan du komme med to kulepenner eller tusjer fra kjøkkenet? Ta med kulepenner som virker da. Det som skal skje nå, stopp dere på fotballskolen, dere står i midtsirkelen her. Det som skjer nå er at Morten og Frode setter seg borte på det hvite bordet. Så går dere på en rekke fra midtsirkelen opp.